Dette er Sivert og familien hans. De er på vei til barnehagen. Sivert er snart 5 år og er en ordentlig, snill og god gutt. Mamma og pappa er kjempeglad i han. Lille Sivert er kjempeglad i mamma og litt glad i pappa. Sivert har et ganske stort hode. Moren hans sier at det er så stort fordi han tenker så mye. Mens faren syns det er litt i største laget for en så liten guttekropp. Noen ganger blir Sivert så sliten av å bære på det store hodet sitt at han må legge seg ned og hvile litt. Da hender det at han trenger hjelp til å løfte hodet når han skal reise seg opp igjen. I barnehagen er det noen av barna som bruker å erte Sivert for det store hodet hans. Du har stort hode! Så han blir lei seg. Sjekk det store hodet! Noen som har en nål, eller? Så vi kan få poppa den ballongen. Da pleier de voksne å trøste han og si, det er ikke flaut å gråte. Kanskje hodet ditt til og med blir litt mindre når alle tårene kommer ut. Og så ler de litt. Sånn som de voksne gjør når de sier noe som barn ikke skjønner. Har du alt i hodet, eller? Å, sjekka! Plutselig fosser det inn masse vann der de sitter og spiser. Først syns alle barna at det er kjempekult. Men så blir de redde, for de ser at de voksne begynner å løpe fram og tilbake mens de skriker. De oppdager at et rør som det renner vann igjennom har brukket rett av. Det må tettes fort før barnehagen blir ødelagt og barna drukner. Men det fins ingenting å tette det med. Plutselig ser en av barnehagetantene på Sivert. Hun roper. Åpningen på røret ser ut til å være like stort som Sivert sitt hode. Da drar de Sivert bort fra stolen sin og stapper hodet hans inn i åpningen på røret. Det passer perfekt. Vannet stopper opp, barnehagen er reddet, og ungene slipper å drukne. Sivert er dagens helt. Etter den dagen var det ingen som mobbet Sivert for hans store hode lenger. Og til og med pappa syntes at hodet til Sivert var akkurat passe stort.